Der var du. Har du forsovet deg? Han Willy er her. Han insisterte på å hjelpe til. Jeg kan komme med kaffe til dere. Er det den karen? Du ser bedre ut. Kan du ikke ha fotene der? Og Elena trengte litt hjelp med overtidsliste og sånt. Hvor kommer du ut? Helt fint. Kom ut en tur, så tar vi badstue i lag. Vet du om Hedda kommer tilbake? Ja, jeg tror det. Stakkars. Ja, har du snakket med? Som en av syke familien hun er. Men la oss gå gjennom den fant der ute, da. Jo da. Ok, så Tyra blir gravne på samme plass som hun her gravne disse jentene for 30 år siden. Mildred Mikkelsen var lærer på internatskolen. De ble anklaget for vranglæren og ikke kristent. Ja, noe førkristent, egentlig, da. Ja, de ble i hvert fall skvisa ut, og skolen ble lagt ned. Hun har jo innrømt de tre første drapene, så hvorfor kan det ikke være hun som har tatt livet av Tyra Abel? Jo, altså for henne så handlet det her om at hun hadde behov for å tømme seg, ikke sant, før hun la på svøm. Og da ville hun jo innrømmet det, også.